Et av mine mantra gjennom livet da, har vel vært at vi har en tendens til å overvurdere det vi kan gjøre i løpet av ett år, og så har vi en tendens til å undervurdere det vi kan oppnå i løpet av 5 år. Jeg tror det gjelder å finne den balansen mellom iver, glød og det å jobbe langsiktig og forstå at det er en prosess. Men kanskje er vi litt for forsiktige med å sette oss mål som er langsiktige. Hvor kan vi være hen om 5 år? Det tror jeg er litt av utfordringen, at en har ønske om at ting skal skje fort. Og når ikke det skjer, så gir en opp i stedet for å holde ut og være med i en prosess som på lang sikt kan endre menigheter og endre lokalsamfunnet. Hvis jeg kan få lov til å skyte inn noe rundt det, så fra mitt ståsted og fra min erfaring, så er det mye hentet fra næringslivet. Og der har man veldig stor respekt for tidsaspektet. Jeg jobbet i en bedrift en periode, og rammebetingelsene ble endret. Og da var det slik at vi måtte omstille denne bedriften. Vi måtte for å kunne fortsette å ha livets rett, så måtte den omstilles. Og de veilederne som vi da jo tok inn eksternt fra, de heter jo da konsulenter når du henter i næringslivet, de sa det at dere kan ikke regne med at dere kan endre kulturen, dere kan ikke og måten å arbeide på. Det vil ta tid, det vil typisk ta 7 år å gjennomføre. Og vi fikk jo bakoversveis og tenkte at i all verden, så lang tid, umulig. Men det er tilfellet.